Woo! Let's go! Let's go, endelig! Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så spiller jeg med bestevennen min, Sondre. Vi spiller også Geroi Mode, som så kult, og det sånn det funker. Du må finne en sånn diamantlama som ligger i en boks. Så må du finne en bil som skal levere lamaen i. Du må bygge deg opp, det full kaos, fordi alle kan jo se hvor du når du har lamaen. Så det bare full action hele veien. Jeg synes det skikkelig, skikkelig kult. Og kommenter gjerne nedenfor om hva dere synes om den nye moden. Det fett, eller det liksom, ja, det liksom ok. Jeg personlig synes det skikkelig fett, fordi alle flyr på deg, ikke sant? Alle kan se deg. Du kan bare forvente deg folk hele tiden, og det bare god stemning. Før vi begynner, husk å legge inn en like hvis dere digger Fortnite og game-mode. Og sammen med liksom, Lloyd og Sara-kanalen, dere så støttende. Vi får så mye støtte for tiden, og det bare helt fantastisk. Dere legender, husk på det. Skal vi bare kjøre på, eller? Let's go. Ok, så vi se. Jeg lander fjellet. Ok, jeg tar house. Det ikke så mange her. We good. Det bare en, to som lander med meg. Okay. Første mann til Mølla, bro! Kommer den innom en gang? Var det bra? Ja, ja. Du har våpen? Ja, ja. Han kjempelån din der. Han knocka. Han har chug. Ok, jeg tar to. Jeg må bare finne mer våpen, bro. Nå kommer jeg. I'm good. Han bare knocka, så det en til det. Ok. Oi, det noen på meg. Nei, det var deg. Alright. Gi meg noen våpen da, bro. Come on. Der har vi Burst AR. Ok. Den lander her nå. Ok. Jeg bare tar den. Hvor den? Åja, oh, oh, la meg den, ja. Ok. Jeg har chug til deg. Jeg har chug. Ok. Han her. Jeg ser det, så han nedi her. Herlig. Er det en til? Nei, det var siste med andre. Good stuff. Ok, hvis vi gjør raskere også nå, så kan vi ta den med lamaen. Japp. Yep. Og så bare gå mot bilen. Ja, jeg tenker det. Jeg tenker at folk vil komme mot oss. Altså, vi trenger egentlig pumpe, da. Jeg har pumpe. Du kan få. Du har pumpe. Har du fått luta det meste inn her, eller? Ja. Ok. Farme litt maps, da. Det drumgun her. Deilig. Ja. Jeg kommer nå. Skal jeg ta et jewel? Så vi ser. Jeg bare tar lamaen, sånn. Ja, tatt den. Du kan ta bare et chug. Ok. Eller vi ikke trenger chug. Sånn, der. Der. Fint, fint, fint. Jeg kan bare chugge. Ok. Nå, let's go. Ok. Bilene rett foran. Ok. Det blir retail, så det tre stykker. Bare farm litt grann match nå. Så du har. Jo mer vi har, jo lettere det for oss. Ja. Hva vil du bære? Bærer du chug da, eller? Ja. Deilig. Alright, drop it. Tar du chugget her, vær så god. Er det folk her? Ja, ja, ja. Kommer. Hvor det?
Hvem er det? Ærlig bro, det er en annen som sniper. Ja, ja. Jeg bare tar en big shield her. Woohoo! Ok. Sånn. Jeg kommer mot oss, og så bare vær forberedt. Jeg bare farmer bats, jeg altså. Ja. Så får den bare skyte hvis den skal skyte. Ah, shit. Den har super drop rett ved meg. Come on, bro. Oi, det var en som åpnet den. Så det er en her. Det er mange her. Jeg fighter den nå. Og du er på et annet lag, ja. Ok, jeg kommer mot deg. Jeg tar deg, ass. Er du død, bro? Jeg kommer. Ok, headshotten, hallo. Jeg tar den. Ok, det var kjempelig, han white. Herlig, bro. Kommer flere. Hvor er den da? Der. Han er her. Det er flere. Jeg vet det. Åh, det er så mange her, bro. Er det din trap? Ja, det er min. Ok. Ok, jeg er ferdig. Herlig. Jeg blir helt stresset her, jeg. Ja, altså. Det er så mye, bare... Jeg tror jeg bare popper en kjøge. Ja, popper. Nå kommer en til. Åh, bro. Bare en fyr, ass. Ok. Jeg popper en kjøg. Ja, popper. Det er gull... heavy sniper her, hvis du har. Ja, gjerne. Det er hvor jeg er nå. Ja. 14 igjen. Kan vi må der. Komme oss til bil. Vi må da. Har du nok mats? Ja. Bra. 800, altså. Fint! Hvis jeg ser bilene er der borte, vi er ikke så langt inn. Har vi tenkt en rift, ass? Er det rifts her? Det pleier å være i hvert fall. Har du noen rockets, bro? Ja. Dropper der nå. Herlig. Ok, der ja, er bil. Ja, vi trenger rift, ass. Ah, de har brukt rift satt på der. Fader, at ikke har rift i gold. Der er bilen da. Ja, vi går fordi vi har masse ressurser. Bygg dobbelt rampe. Eller så kan jeg bygge dobbelt rampe med wall, så flyr de på, tenker jeg. Folk driver camper nå, det er helt sjukt. Ok, det er mange der da. Ja. Hvem skal jeg ta? Den her er jo safest, 2-10. 2-10, ja. Selvfølgelig, den er kjempesafe. Det er jo ikke folk der enda. Nope. Let's go, dude! We got this! This has to be our game. Let's get that win! Come on! Ah, der er det folk, der er folk. Må ta de. Ok, der er lov. Bygger du opp, bro? Bygger du? Ja, ja. Jeg måtte bare ta den duden. Kommer det. Hvor er bilen da? Her. Der, ok. Come on, bro! Bare lage masse spam-bygging. Woo! Let's go! Let's go, endelig! Hva er det, ass? Deilig! Åh, det var heftig, ass. Det der var intenst, ass. Ja, ja. Det der var skikkelig intenst. Nice. Alle bare kom på oss, peakers, og sa det var jo... morsom mod. Ja. Veldig, veldig morsom mod. Kjempebra. Har du noen tips til de som ser noe, liksom, hvordan man skal få til det der? Nei, jeg tror man bare må spille på lag, ass. Ja, man spiller på lag. Man var nærheten av hverandre hele tiden. Og masse mats. Masse mats. Altså, vi hadde ikke klart det, så hvis vi hadde 100 mats, så hadde vi ikke kommet opp. Nei. Vi hadde slitet med de som kom mot oss, ja. Men det var jo buildfights hele tiden. Ja. Nei, god stemning, ass. Ja, dritbra. Så prater vi, folkens. Ha det. Hey.